For det første så dekker Risøland borettslag opp imot 50% tror jeg av drifta på Ristunet, altså den ungdomsklubben som drives der. Vi har vært med og bidratt med 150 000 på nytt kunstgress på fotballbanen i Stordalen. Det er jo et samarbeid med gutteleira. Ellers så har vi jo opparbeidet uteområdene våre, og det er klart at det er jo på en måte i borettslaget, men det er jo åpent for alle. Vi har jo alt fra frisbee, golf, til tennis, bordtennis, basket, fotball, parkouranlegg, treningsapparater utendørs, så det er liksom fra 0 til 100. Altså, vi har jo 10 naboutvalg i borettslaget vårt. Vi er tross alt Norges største, så vi har på en måte 10 ulike boområder. Der yter borettslaget et økonomisk tilskudd til hvert av de naboutvalgene som arrangerer sommerfest, julegrantenning, juletrefest osv. Ellers når det gjelder litt miljø og sånn, så har vi vært veldig engasjert i dere deponiene oppe i Bratsberg. Fordi at det påvirker jo selvfølgelig utemiljøet til ungene. Det er jo ja, mye støv og bråk og veldig mye tungtrafikk som kjører spesielt oppe i utleieveiene. Så har vi vært med og sponset. Vi bruker korpsene rundt oss. Bruker dem på ulike arrangement. Vi var jo 50 år her nå, nettopp 11. eller 11. mai var det. Og da leide vi jo inn utleiere av skolekorps. De trengte jo pengene sårt, for de hadde jo ikke hatt hverken loppemarked eller noen ting i koronatida, så vi var med og sponset dem litt. Vi har vært med og gitt penger til alpinanlegget oppe i Otilienborg, er det? Ja. Så vi setter av en pott årlig, men det er klart at hvis borettslaget, vi er jo ikke en bedrift som har noe bunnlinje eller tjener noe penger. Altså, vi lever jo av husleia til dem som bor der. Så det er klart at vi må jo være ytterst forsiktige med hva vi bruker pengene våre på. Så vi har ikke ubegrenset med midler til å bruke på hva som helst på en måte. Så, men vi prøver å bidra det vi kan.